Distrikt- og digitaliseringsminister Linda Hofstad Helleland vil dele Distrikts-Norge i to. Kyst-Norge og fjellbygd- eller innlands-Norge. Er Arbeiderpartiet med på det, eller vil de holde fram med å kalle henne pyntestatsråd? Vi ønsker god morgen og vel møtt til Politisk kvarter om hva som skal til for å få adventslys i husa også framover. Linda Hofstad Helleland, distrikts- og digitaliseringsminister, gratulerer med 10 måneder på dagen som landets første distriktsminister. Takk for det. 24. januar ble du det. Hvorfor vil du dele Distrikts-Norge i to? Du peker på kysten som et område og fjellbygdene eller innlandet som et annet. Regjeringen er opptatt av å legge til rette for vekst og liv og utvikling og aktivitet rundt om i hele Distrikts-Norge, og da ser vi at frem til nå så har vi differensiert de ulike utfordringene for distriktene i alt for liten grad. For det er stor forskjell på et kystsamfunn og en liten bygd opp i fjellet. Og for oss så handler det om å legge til rette for at det skapes arbeidsplasser. Rundt om i landet bor det så mye dyktige folk. Vi har naturressurser som vi er privilegiert å kunne benytte. Da må vi forvalte dem på en god måte. Og da ser vi at det er store forskjeller på hva som ligger langs kysten og i fjellregionen og innlandet. Og da ønsker vi i større grad da, å se på hvilke muligheter og hvilke potensialer vi har for å skape flere arbeidsplasser og inkludere flere i arbeidslivet utifra da, de naturgitte forutsetningene. Men hva er det da som er likt for Austevoll kommune i Vestland og Gildeskål i Nordland, to kystkommuner? Hva er det de har felles behov for? Ja, det er jo for eksempel at de skaper livskraftige lokalsamfunn ved å legge til rette for utvikling langs kysten sin, utvikle strandsonen sin, ta i bruk de mulighetene som ligger ved havet, og ta Frøya da, for eksempel. Ja, men det, jeg bare holder med litt Austevoll og Gildeskål, det er ikke helt noen tilfeldig valgte kommuner. Austevoll har en svak tilflytning, har mange millionærer og arbeidsplasser knyttet til fiske. Gildeskål sliter med mye fraflytting. Hva er det som er likt med de to? Det at det er muligheter der, hvis at de får benytte arealene, hvis vi legger til rette for god infrastruktur, sørger for en næringsvennlig politikk som er med å fremme flere bedriftsarbeidsplasser og flere bedrifter. Og la oss si mellom altså fjellet og kysten, sånn som Frøya i Trøndelag, som har satsa på oppdrettsanlegg, som har hatt muligheter til å legge til rette for arealet, de har babyboom. En liten kommune, over 5000 innbyggere, som har vel omtrent 70 fødsler i år. På 13 år så har de økt fødselstallet med 26%. Det er fordi at de kunne ha tatt i bruk de naturgitte konkurransefortrinnene. Ok, så med denne strategien så vil Gildeskål også bli som Frøya? Ja, i større grad da, så har vi sagt at distriktene er ett, altså liksom hver bygd og i hver lite grein har samme utfordringer og samme muligheter, men sånn er det jo ikke. Innlandet, der har de muligheter til å satse på vannkraft, satse på reisliv, for eksempel Hemsedal da, som gjør det veldig bra. Jo, fordi at de har klart å bli gode på reisliv, på skiturisme, på utvikling av hytteturisme, og det at vi i større grad legger til rette for hvordan lokalsamfunnene skal skape arbeidsplasser, fordi distriktspolitikk, det handler om at det skal være godt å bo i distriktene. Da må du ha gode velferdstilbud, du må ha godt fritid. Men det er vel ganske likt for alle distriktskommunene. Hvorfor er denne todelingen det eneste rette? Hvorfor ikke dele mellom fjell og kyst, nord og sør, øst og vest? Ja, men det som jeg vil komme tilbake til er at har du en jobb å gå til, så kan du ikke bo i distriktene. Det er hele utgangspunktet for at vi skal få livskraft. Og det gjelder vel både fjellbygdene og kysten? Ja, det er helt riktig. Ja. Og da må vi se på hvordan kan vi i enda større grad nå fortsette historiske samferdselsløftet som har foregått under denne regjeringen. Hvordan skal vi satse mer på digitalisering, slik at flere kan bo og jobbe fra distriktet? Ikke minst, hvordan skal vi kombinere de mulighetene for arbeidsplasser vi kan skape med bruk av data, digitalisering og distrikts? Men denne
todelingen, jeg lurer fortsatt på det. Hvorfor har du landet på at det er veien å gå? Ja, det er fordi jeg synes at det er feil at vi kun da definerer distriktspolitikk da, som noen få behov, noen hensyn, noen muligheter, i stedet for å si at det langstrakte landet vi er fra nord til sør, her er det så store forskjeller, så mange ulike muligheter, okay. Og da må vi større da grad. Da tror jeg vi har fått med oss det poenget. Stein Erik Leivås, du er kommunalt politisk talsperson for Arbeiderpartiet. Inspirerer denne todelingen til å tenke nytt i distriktspolitikken? Jeg hører hva statsråden sier, men det er vanskelig å få tak i hva hun egentlig snakker om. Jeg har rett og slett vanskelig for å få tak i det, og det er jo også sånn at om et par timer så skal vi starte behandling av distriktsmeldingen i Stortinget. Regjeringen og regjeringspartiene har ingen forslag i den meldingen der i dag i Stortinget, i innstillingen som sier noe om dette store nye som da tydeligvis skal komme. Og det viser bare at regjeringen de forstår fremdeles ikke Distrikts-Norge. Altså, dette er en regjering som har pådratt seg den største misnøyen fra Distrikts-Norge siden 2004-2005, og det var sist de satt i regjering. Vi har en kommuneøkonomi som i fjor var den dårligste på 15 år. Kommunebudsjettet for i år er et rent minusbudsjett for kommunene. De sentraliserer statlige arbeidsplasser. De vil fjerne trafikkstasjoner fra distriktene. De sentraliserer fylker. Og de går inn for et såkalt A- og B-system for kommunene i Norge, som vil gi ulike tjenester der folk bor. Altså, jeg mener fremdeles at Høyre og regjeringen forstår ikke Distrikts-Norge, og de har gitt feil medisin i 7 år. Og jeg tror, for å være helt ærlig, dette såkalte altså todelingen som er litt vanskelig å få tak i hva egentlig inneholder, den kommer ikke til å hjelpe Distrikts-Norge i det hele tatt. Ja, altså nå går jo startskuddet for de to strategiene i dag. Regjeringen skal involvere kommunene, næringslivet, for å se hvordan vi i større grad skal legge til rette for å ta i bruk de ressursene som er der. For når jeg reiser rundt om i Norge, så opplever jeg en sånn optimisme, en skapertrang til å få til og bidra til det gode lokalsamfunnet. Den svartmalingen som Arbeiderpartiet og særlig Senterpartiet bidrar til, da, å snakke ned distriktene, ja, det tror jeg er med å gjøre Distrikts-Norge mer attraktivt. Det er ikke noen invitasjon for de unge til å flytte til bygdene, og det vi trenger, det er jo nå å legge til rette for de spennende jobbene, så at man kan etablere seg med familiene sine. Sånn Senterpartiet er nevnt, og da tar vi inn Marit Arnstad også her. Og, ja, nå nevner Helleland optimisme. Den meldingen som det skal diskutere senere i Stortinget i dag, vet du hvor mange ganger optimisme er nevnt i distriktsmeldingen? Nei, det vet ikke jeg, for jeg har ikke hatt noen sånn autogjennomgang av det, men to. Det har sikkert du. Mm. To ganger. Ja, men altså, det er mye optimisme og mye pågangsvilje i Distrikts-Norge. Og jeg mener jo at de får uforkjent mye noe tyn fra en regjering som har sentralisert for fotet. Og det tror jeg gjør mange av dem ganske oppgitt og ganske nedslått over muligheten til å liksom få tatt i bruk de kreftene, de ressursene som finnes i Distrikts-Norge. Og så kommer statsråden her med et sånt forslag om å dele inn landet i på nytt. Det høres veldig merkelig ut. Jeg synes hun skal være forsiktig med å sette kysten opp imot innlandet. Det er mangfoldige utfordringer i de ulike delene av Distrikts-Norge, og vi har allerede et distriktspolitisk virkeområde. Det defineres av den differensierte arbeidsgiveravgiften. Og nå må ikke regjeringen begynne å tulle med området for den differensierte arbeidsgiveravgiften. Det er en ordning som er verdt 14 milliarder for de private arbeidsgiverne og bedriftene rundt omkring i Distrikts-Norge. Mener du da at den inndelingen av Helleland foreslår noe allerede på mange måter finnes? Ja, jeg mener at det distriktspolitiske virkeområdet på en måte defineres av den differensierte arbeidsgiveravgiften i stor grad, og nå må den begynne å lage nye inndelinger som på en måte kan komme til å sette den type ordninger i spill. Det vil jo være helt ødeleggende. Så det mener jeg at regjeringen må være ytterst forsiktig med, og det er veldig ulike utfordringer både langs kysten og i innlandet. Nettopp. Det er det som er hovedpoenget, som Marit Arnstad konkluderer med. Det er ulike utfordringer i kysten i innlandet. Da må vi bygge opp under de mulighetene som ligger for å skape. Men jeg lurer på om poenget, Helleland, er at det er ulik. Altså, du kan ha en kystkommune som har helt andre behov enn en annen kystkommune. Du kan ha en innlandskommune som har helt andre behov enn en annen innland. Det er jo ingen kommuner som ligger. Hvorfor dette skiller mellom kyst og fjell? Alle kommuner har jo ulike utfordringer, men vi ser jo at det er en annen type næringsgrunnlag da, som skaper jobber i innlandet sammenlignet med kysten, så er det sånn at altså den differensierte arbeidsgiveravgiften, det er den desidert mest
effektive distriktspolitiske tiltaket vi har. Det skal vi bygge opp under. Men vi trenger en bredde i distriktspolitikken. Etter at vi tok over og Marit Arnstad var samferdselsminister, altså det lukta jo nesten ikke asfalt rundt om i distrikts-Norge. Vi har øket samferdselsbevilgningene og investeringene med over 50%. Vi ser jo det aller viktigste er satsing på infrastruktur. Det er å holde et lavt skatte- og avgiftstrykk på bedriftene, sånn at vi får lagt til rette for at de spennende arbeidsplassene skapes. Så må vi sørge for at vi har et godt velferdstilbud, og så må vi være med å bygge opp under den utviklingen og den skaperkraften som er ute her. Når du hører Arbeiderpartiet og Senterpartiet tegne et sånt svart og dystert bilde av distrikts-Norge. Altså ble jeg rett og slett litt lei meg. Det lukter ikke noe asfalt i distrikts-Norge i dag. Pengene brukes jo rundt de store byene, både jernbanepengene og veipengene. Nå skal jo regjeringen bruke 2,1 milliard kroner på 800 meter vei i Oslo sentrum. Det er jo det de bruker samferdselspengene på. Men poenget mitt er jo at regjeringen driver med, når de driver med sånne nye indelinger som de nå gjør mellom kyst og innland, så risikerer de altså å ødelegge det noe av det vi har av distriktspolitiske virkemidler virkeområdet i dag. Nå sier jo at den skal ligge fast da. I tillegg så er det jo sånn at denne regjeringen har jo bidratt til ett ordtak som deres egen ordfører i Bø kommer med, Sture Pedersen, nemlig staten har forlatt oss. Staten har jo gjennom alle de sentraliseringsreformene til her regjeringen trekt seg ut av distrikts-Norge. Politiet er sentralisert, høyere utdanning er sentralisert, du har NAV, du har trafikkstasjoner, du har skattekontor. Det er viktige kompetansearbeidsplasser som du ikke lenger har tilgang til i distrikts-Norge. Og av 3200 nye statlige arbeidsplasser i Trøndelag de siste 20 årene, så kom 3190 til Trondheim. Nesten alle andre tettsteder og kommuner i Trøndelag tapt. Heimbyen din, Helland. Ja, og vi så jo det at under den rødgrønne regjeringen styrt, så... Nei, men svar på akkurat det der med at en del arbeidsplasser har gått tapt ifølge Arnstad i distrikta. Ja, for det første, det som også Sture Pedersen har vært borte, at staten trekker seg ut, jeg vet ikke hvor sterkt staten har vært inn i Bø, men når vi ser at staten går inn på helseinvesteringer med 157 milliarder, vi investerer nye sykehus, bare i Finnmark, i Hammerfest, i Kirkenes, vi investerer i samferdsel som aldri før. Der er jo Marit fra i Trøndelag. Jeg så ikke i gravemaskin, mens Marit Arnstad var samferdselsminister. Nå bygger hele Trøndelag. Den tiden så staten er fullt inne, men det siste poenget... Men jeg har et spørsmål til Stein Erik Leivås. Leivås, du har omtalt Helleland sin statsrådspost som en pynte statsråd. Står du ved det? Ja, jeg gjør egentlig det, og statsråden kan jo... Hva legger du i det? Ja, men altså, det snakkes veldig mye, men, og det er ikke vi som svartmaler distriktene, det er politikken til regjeringen som på en måte svartmaler distriktene, dessverre er det slik. Men nå skal Helleland få noen punkter av meg. Vi har 60 punkter i distriktsmeldingen i dag for en bedre distriktspolitikk. Ok, den rekker vi ikke, men jeg lurer bare på dette pynte statsrådbegrepet, Leivås. Hva oppnår du med å bruke pynte statsråd? Nei, glem nå det da. Men altså, poenget er at i dag så har vi 60 punkter. Hva synes du om at det ble omtalt som en pyntestatsråd? Jeg er opptatt av at distriktspolitikken som funker. Når Arbeiderpartiet nå la frem 60 punkter, for eksempel å unnlate å nevne olje og gass. Vi har en leverandørindustri knyttet til olje og gass, som er over flere 100 000 arbeidsplasser i manifestet som de har lagt opp nå. Det er ikke nevnt en gang. Mens hestesport derimot... Nei, jeg gjør ikke det. Jeg kan legge det frem. Hestesport, hestavel, er nevnt 2-3 ganger olje- og gassnæringer som sysselsetter så mange mennesker langs hele kysten vår, som så mange distriktsarbeidsplasser har vært. Jeg synes du skal konsentrere deg om å tilbakeføre regionale utviklingsmidler, mer desentralisert utdanning og en bedre kommuneøkonomi. Start med det, Helleland. Start med det, så skal du si at distriktene kommer til å bidra godt. Start med det. Samferdselssatsingen er historisk. Vi opprettholder differensiert arbeidsgiveravgift. Vi investerer i helse. Vi ser at vi har et politi nå som er i stand til å bekjempe dagens kriminalitetsbilde. Vi må sette strek ut i distriktene. Det blir debatt i Stortinget i dag om distriktsmeldingen. Det var det vi rakk i dette politiske kvarter. Vi sier takk til Linda Hofstad Helleland, Stein Erik Leivås og Marit Arnstad. Og mitt navn det er Ingunn Solheim.